Takk, president. La meg først starte med å takke kollega representant Bøhler fra komiteen sammen med andre representanter fra Arbeiderpartiet for at de har fremmet dette forslaget. Bakgrunnen for forslaget er jo at vi i de store byene, særlig Oslo, har sett det man kaller for hyblifisering, at for mange bor i en enhet. Andre har tatt opp problemstillinger knyttet til hvor mange enheter en enkelt person kan eie i et sameie. Det har også vært problemstilling knyttet til hvilke type vedtak et sameie kan fatte eller ikke, dersom en eller flere uteblir fra sameiemøtene. Og sånn sett snakker man da som sameiedemokrati. Dette er viktige punkter, og nettopp derfor så har jo regjeringen allerede nå igangsatt et arbeid med å følge opp lovutredningen som ble gjort av et lovutvalg i 2014. Og blant annet utredes nå hvorvidt ervervsbegrensningen kan oppheves eller ikke, sameienes mulighet til å forby utleie, problemstillinger knyttet til hyblifisering og en rekke andre områder. Alt og mer til i forhold til hva som ligger i representantenes forslag vil bli adressert når regjeringen legger frem dette for Stortinget til høsten. Jeg viser også til statsrådens brev, spesielt det siste som har kommet, hvor man går enkeltvis inn i forslagene og varsler at man vil adressere disse problemstillingene. Og jeg vil derfor vise til komitémerknaden, hvor vi mener at det er mest hensiktsmessig å vente til saken kommer til Stortinget på høsten 2016, og at man dermed får gjort en grundig vurdering av alle faktorer og en helhetlig behandling av ny eierseksjonslov. Jeg vil minne om at eierseksjonsloven handler om også andre viktige elementer enn det som tas opp her, og det vil være mest ryddig å gjøre det på den måten. Og på vegne av regjeringspartiene Høyre og Fremskrittspartiet så vil jeg også avslutningsvis igjen understreke at vi anerkjenner mange av de utfordringene som det pekes på, særlig her i Oslo, men også andre pressområder. Men vi mener at det er viktig å skille litt mellom hvilke lover man trenger å gjøre noe med for å møte utfordringene. Du har eierseksjonsloven, du har plan- og bygningsloven, det er en del forskrifter og bestemmelser. Og i det hele så må vi også passe på at vi ikke vanner ut en av de viktigste prinsippene, og det er jo altså retten til å eie og bestemme over sin egen eiendom. Så her er det mange balanser som skal tas hensyn til, og jeg tror at vi vil se en helhetlig god behandling av dette til høsten, og ikke minst se disse utfordringene opp mot andre lover også som ikke er tatt opp her. Så jeg avslutter med det, president. Jeg ser ikke noen grunn til å oppholde mer av salens tid.